Gode president, jeg vil starte med å takke interpellanten for å ta opp en veldig viktig problemstilling. Dette en sak som Høyre har tatt opp en rekke ganger, men vi har opplevd at vi har talt for døve ører. President, skolens viktigste oppgave det å sørge for at alle elever tilegner seg de ferdighetene de trenger for å mestre samfunns- og arbeidslivet som venter de. Da det urovekkende at 1 av 5 elever i dag går ut av grunnskolen uten å kunne skrive og lese skikkelig. Vi vet at disse elevene har større sannsynlighet for å ikke fullføre videregående opplæring. President, med dette som bakgrunn så mener Høyre at det åpenbart at vi må lykkes med en tidlig innsats i skolen. Regjeringen og statsråden snakker om tidlig innsats, men det vanskelig å se og forstå hvordan de følger opp dette i praksis. Det for meg en gåte at man skal vente til våren i 10. klasse med å sette inn tiltak. Det kaller ikke jeg tidlig innsats, sånn jeg forstår begrepet. I forbindelse med Stortingets behandling av ungdomsskolemeldingen tok Høyre opp nettopp dette paradokset. Vi mener virkemidlene i Ny GIV burde settes inn allerede i 8. klasse for å fange opp og følge opp så tidlig som mulig de elevene som har behov for ekstra oppfølging. President, Statistisk sentralbyrå la nylig fram oppdaterte tall for gjennomstrømningen i videregående opplæring. Rapporten slår fast at citat, gjennomstrømningen i videregående opplæring holder seg stabil på 70%, citat, slutt. Vi med andre ord et godt stykke unna det nasjonale målet i Ny GIV om 75% gjennomføring i 2015 for 2010-kullet. 5% flere som gjennomfører betyr faktisk 3000 flere ungdommer som lykkes med, og som kan enten gå ut i arbeidslivet eller gå videre på studier. President, i regjeringens eget gjennomføringsbarometer 2012 står det at citat, andelen som fullfører og består innen 5 år har lagt stabilt mellom 67% og 70% siden 1999. Siden 1999 har andelen som fullførte og bestod sunket fram til 2003-kullet. Etter dette har andelen begynt å øke igjen, og for 2005-kullet nivået det samme som i 1999, citat, slutt. Det med andre ord, president, vanskelig å få øye på effekten av Ny GIV. Høyre mener at dette viser at det nødvendig å tenke nytt i arbeidet med å få flest mulig elever til å fullføre videregående opplæring. President, den bagasjen elevene har med seg fra ungdomsskolen viktig for deres muligheter til å fullføre videregående opplæring. Rapporten fra SSB som jeg var innom slår også fast at 9 av 10 elever med høyest poengsum fra grunnskolen og som startet på videregående opplæring i 2006 oppnådde studie- eller yrkeskompetanse på normert tid. Nesten alle disse elevene gjennomførte utdanningen i løpet av 5 år. Blant de elevene som gikk ut av grunnskolen med færre enn 40 grunnskolepoeng, oppnådde kun halvparten eller færre formell kompetansen. Dette viser med all tydelighet at kampen mot frafall i videregående kjempes i ungdomsskolen. Da det med all respekt, president, for sent å vente til våren i 10. klasse med å gjøre noe. Et av EU sine mål på utdanningsfeltet frem mot 2020 at andelen 15-åringer med dårlige ferdigheter i lesing, matematikk og naturfag skal være mindre enn 15%. Da synes jeg, president, at vi må ta mål av oss og være minst like gode. President, interpellanten berører også frafallsproblematikken i sitt innlegg. Vi vet at frafall høyest på yrkesfag, og der må man sette i gang med tiltak for å sørge for at flere går gjennom den veien. Intensjonen i regjeringens opplegg i Ny GIV god, men det for lite, for sent. Hvis vi mener alvor med at eleven skal ut av grunnskolen med nødvendige ferdigheter,
Hvis vi mener alvor med tidlig innsats, må vi, hjelpe elevene langt tidligere enn etter jul i 10. klasse.